Den sa noe dritt. På kamerastangen. Nei, nei, ikke så veldig. Nei, det er datten da, tror jeg. Hva skjedde her egentlig? Det var noen datten. Ja. Ja. Nei, den var ikke stor. Det var en sånn 4-5 kilos. Kult da. Det er kult da, det ble det på kamera sånn. Hvis det kamera funker da. Det håper jeg virkelig. Ja. På mikroabbor, rettet en krok seg. Ja, ja. Rønn, hva faen? Ja, jeg tror jeg. Ja, jeg tenkte liksom. Den gikk pent og rolig, ja. Liten annen fisk. Vi prøver. Ja. Du, ja, den var liksom... Du stilte bra til hjelpe, ja? Nei. Jeg var for rask ute, så jeg hadde ikke noe særlig brems. Ja, ok. Ja, ok.